Det er klart for den store finalen i Farmen kjendis. Og først skal de andre deltakerne gi sin stemme til den av Lotepus og Ida som de mener bør vinne. Den som får flest stemmer får en ekstra finalekniv med seg inn i den siste og avgjørende konkurransen. Nå opp til dere da. Petter, vi begynner med det. Jeg har lyst til å gi min stemme til en person som har skjelt meg ut fra dag én. Min stemme går til Lote. Takk skal du ha. Ingeborg. Jeg synes det er kjempevanskelig. Men jeg må gi en stemme. Min stemme går til Ida. Ingeborg stemmer på Ida. 1-1. Linni. Jeg må bare stemme fra hjertet mitt, så min stemme går til Lotepus. Takk skal du ha. Jarl. Det mennesket som jeg møtte, og som åpnet opp min dør innover, svikter jeg ikke. Så min stemme går til Lotepus. Takk skal du ha. Jarl gir sin stemme til Lotepus. 3 til Lote, 1 til Ida. Kari. Det var ikke så vanskelig for meg å finne ut hvem jeg skulle gi stemmen min til. Så min stemme går til Ida. Takk. Kari stemmer på Ida. Det er 3-2 i favør Lote. Tore. Dette er kjipt. Jeg fikk så masse fine samtaler med Ida på slutten, som jeg synes var veldig fint. Og Lote har åpnet seg mer og mer av nå. Så det har vært veldig fint at jeg har fått lov å være med på den reisen. Så jeg gir stemmen min til Lote. Tusen takk. Tore stemmer på Lote. 4-2. Ja, Ida, hvis Lote får ei stemme til nå, så er det han som får poengkniven. Vendela. Jeg er utrolig glad i begge dere to, på forskjellige måter. Jeg føler at den som har lært meg mest her inne, av sin egen kunnskap og hjulpet meg mest mens jeg har vært her, er Lote. Så min stemme går til Lote. Vendela stemmer på det, Lote. Det betyr at du har 5 poeng. Da får jeg si tusen hjertelig takk til hele gjengen. Her er poengkniven som synlig bevis på at den er din. Takk. Så stillingen da, før vi starter den siste og avgjørende kunnskapsfinalen, er at du, Lote, har 3 poeng ved start. Ida har 2 poeng. Er dere klare for kunnskapsfinalet? Ja. Vi er vel der også, ja. Da er vi klart til den avgjørende finalen. I kunnskapsfinalen får deltakerne inntil 10 oppgaver, der hvert riktige svar eller løsning gir 1 poeng. En vinner kan kåres før alle 10 oppgavene er gjennomført, dersom en finalist har så mange poeng at motstanderen ikke lenger kan ta igjen forspranget. Ida og Lote, det er klart for den siste og avgjørende kunnskapskonkurransen. Ida, du har vært storbonde og lykkes. Det ga deg 1 poeng. Og du har vunnet en semifinale, det er 1 poeng. Lote, du har vært storbonde. Lykkes med ukesoppdraget. Det ga 1 poeng. Du vant en semifinale. Det ga 1 poeng. Og du fikk flest stemme av de andre deltakerne. Du har totalt 3 poeng når konkurransen startet. Når vi starter kunnskapskonkurransen, er stillingen 3-2 i favør av Lote. Ida, er du klar? Ja. Lote, er du klar? Ja. Oppgave 1. Dette her er et veldig kjent motiv fra norsk kunsthistorie. Kunstneren er født i Telemark,
Men hva heter han? A. Adolf Tidemann. B. Hans Gude. C. Theodor Kittelsen. Dere kan svare nå. Lotte, jeg kan begynne med det. Hvem tror du har produsert dette kunstverket? Det er i hvert fall ikke Adolf Tidemann. Jeg tror det er Theodor Kittelsen. Lotte har svart C. Theodor Kittelsen. Ida, hva har du svart? Jeg valgte da å svare det som det absolutt ikke var. A. Du har svart A. Adolf Tidemann. Dere har svart forskjellig. En har svart riktig, og den andre har svart feil. Kunstneren som har produsert dette bildet heter Theodor Kittelsen. Ett poeng til Lotte. Etter ei oppgave står det 4-2 til Lotte. Da kan snu dere. Helsike. Herregud, så søt! Dette her er Shetlandsponnyen Stardust. Stardust. Som dere ser, så har han på seg en arbeidssele. Fire av delene er markert med bokstaver. Og hvilke bokstav passer til hvilken del? Høvreballe, drått, bukjord, bogtre. Dere kan ta med tavlen og komme hit og se nærmere på hesten. Du var tøff. Så søt. Jeg vet ikke om jeg vil dreie så mye tømmer med. Den var fin. Navnet er altså Høvreballe, Drått, Bukjord, Bogtre. Har begge avgitt svar? Ja. Ja. Ida, hva har du svart? Jeg har svart at A er bogtre, B er drått, C er høvreballe og D er bukjord. Lotte, hva har du svart? A, bogtre, B, drått, C, høvreballe, D, bukjord. Begge har svart det samme, og det er helt rett. Ett poeng til begge to. Etter to oppgaver leder Lotte 5-3. Oppgave 3. I folkevisa Kjerringa med staven så synger vi åtte potter rømme, fire merker smør. Åtte potter rømme, fire merker smør. En pott rømme er 0,9 liter. Men hvor mye veier et merke smør? A. Cirka 249 gram. B. Cirka 549 gram. C. Cirka 1049 gram. Dere kan komme frem og se på smør om dere vil, og svare nå. Men henger de sammen med åtte potter og rømme? Kanskje svare på. Jeg har ikke reknet ut allikevel, så er det samme faen. Har begge avgitt svar? Ja. Ja. Lotte, hvordan er du med gamle målenheter? Jeg vet ikke jeg. Dette er jo i vildens sky. Jeg skulle sikkert tatt A, men jeg tok B. Du har svart B, ca. 549 gram. Ja. Ida, hva har du svart? Jeg har svart B. 549 gram. Begge har svart det samme. Dere tror at et merkesmør er alternativ B, ca. 549 gram. Det er feil. Det er A, ja. Alternativ A er riktig. Et merkesmør er 249 gram. Null poeng til begge to. Oppgave 4.
Smia har vært viktig for dere gjennom ukesoppdraget. Noe av det første du må beherske som smed, er å smi en bindhake. I løpet av 15 minutter skal dere smi hver sin sånn bindhake, og den skal være så lik malen som mulig. Er dere klare? Lykke til, begge to. Klar, ferdig, gå! Da har det gått 5 minutter. 10 minutter igjen til bindhaka skal være ferdig. Ti minutter passert. 5 minutter igjen. Innspurten er i gang. 1 minutt igjen. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stopp arbeid. Vi legger bindhaken på ambolten. Takk for det. Da kan dere stille dere bak poengbenkene deres og ha ryggen til. Vær så god, dere kan snu dere. Jeg gikk det bedre enn forventet, Ida? Ja, det ble jo et eller annet, da. Lot deg fornøyd med resultatet? Ja, det var godt nok. Lot deg, det var godt nok. De bindhakke gir 1 poeng. Ida, du kom godt i gang, men dessverre ene siden din er for skjev. Så vi kan ikke gi godkjent på ditt. Nei, det er helt greit. 1 poeng til Lotte, 0 poeng til Ida i denne oppgaven. Etter 4 oppgaver har Lotte 6 poeng. Ida har 3 poeng. Det er 3 poengs ledelse, men det er 6 spørsmål igjen. Gris har dere jobbet mye med. Er det et dyr du liker godt, Lotte? Jeg har god erfaring å fange grisunger i hvert fall, men... Du og Ida, har dere et godt forhold til grisen? Ja, de er jo ganske smarte, da. Oppgave 5. Det er vanlig å kastrere hanngrisene som skal slaktes. Grunnen til at den kastreres er at det mannlige kjønnshormonet setter en bismak på kjøttet. Hva er betegnelsen på en kastrert hanngris? A. Galte. B. Råne. C. Sugge. Dere kan svare nå. Har begge avgitt svar? Ja. Ida, hva har du svart? Jeg har svart B. Råne. Ida har svart B. Råne. Lotte, har du svart det samme? Nei, jeg svarte A. Jeg er jævla usikker på det.
Du har svart A. Galte. Dere har svart forskjellig. Én har rett, og én har feil. En kastrert hanngris kalles en galte. Nei. A er riktig. Ett poeng til Lote. Etter fem oppgaver har du, Lote, 7 poeng. Ida har 3. Det betyr at hvis Lote svarer riktig på neste, og Ida svarer feil, så har Lote vunnet farmen. Oppgave 6. Oppgave 6 handler om denne tingen her. Og at her er en nyttig ting, det kan ingen komme fra. Men hva man mest bruker for denne tingen her? Er det bakeren? Fiskeren? Eller smeden? Du kan få komme fram og kjenne på den og ta på den og bli kjent med tingen. Det var jo artig. Jeg er jo baker, jeg har ikke så mange sånne hjemme da. Ja, så er jeg jo. Baker, fisker eller smed. Ida, hva har du svart? Nei, altså, jeg har svart en baker. For jeg tenkte sånn, kan det være at man skal dra ut brød, for eksempel, av de svære ovnene? Det er wild guess, da. Du tenker at bakeren har mest bruk for den tingen her? Ja. Lote, har du en teori om hva som har mest bruk for den tingen? Jeg tror bakeren har bruk for den når han lufter kodene. Når han torker. Begge har svart baker, altså de har mest bruk for denne her. Du har svart likt. Ja. Det er feil. Null poeng til begge to. Dette her kalles ei lyslykt. Ja, for faen er det da. Det står i fronten av en båt, og så har du fullt av tyrerot oppi her som setter fyr på. Og så er det massevis av lys. Fisken strømmer til, og den blir spidda. Så tar jeg lyslykt, som fiskeren har god bruk for. Nå er stillingen 7-3. Lote, du leder med 4 poeng, og må komme til den 7. oppgaven. Det betyr det, Ida, at du må svare riktig på de siste 4 spørsmålene. Hvis dere svarer likt, eller Lote svarer riktig og du svarer feil, så er han vinneren. Er dere klare for den 7. oppgaven? På bordet her så ligger det 3 forskjellige fisk som alle kan fanges i vattnet rundt farmen. Dere skal sette riktig navn på riktig fisk. Det er ingen alternativ. Kom frem og se på fiskene. Har begge avgitt svar? Ja. Ida, hva har du svart? Jeg har skrevet at A er røye, sik og så ørret. Så A, røye. B, sik. C, ørret. Det er helt riktig. Oi. Du har fortsatt med i konkurransen. Lote, hva har du svart? Samme. Lote, du har svart det samme. Det er helt korrekt. Du er vinneren av farmen! Jeg vet ikke. Det er så veldig. Fortjener du? Du faen. Lote! Du skratter deg. Yeah!
8. Her er det synlige beviset på bilen av henne. Kia til 350 000 kroner. Godt levert. Er det verdt slite? Det er absolutt verdt slite. Ja, det er godt å høre. Lote fortsatt her i Telemark. Tusen takk for følget. Farmen kjendis er over for denne gang. Men nå har du sjansen til å bli med og drive en gård slik det ble gjort for 100 år siden. TV 2 søker nå deltakere til neste sesong av Farmen. For mer informasjon, gå inn på tv2.no. Få det første intervjuet med vinneren og resten av kjendisene fra den store finalefesten på tv2.no nå. Vinneren av Farmen kjendis vinner en ny Kia Sportage med unik 7-årsgaranti til en verdi av 370 000 kroner. Bilen er levert av Kia Norge.